Gratulerer med dagen. KG er en skole med lange og gode tradisjoner. Tradisjonene knyttet til nasjonaldagen er også godt etablert i KG-kulturen. En fullsatt skolegård med elever, foreldre og KG-venner, russefrokost, deltakelse i barntoget med krabbing foran slottet, som en intern hilsen til kongefamilien, og kaker og brus i gymsalen. Men i år som i fjor har vi vært nødt til å tenke alternativt rundt 17. mai-markeringen. Vi har etter beste evne tilpasset oss de strenge smittevernreglene vi har levd under siden mars i fjor. Og vi har forsøkt å ta vare på hverandre i en tid hvor den sosiale friheten har vært innskrenket. Vi er imponerte over innsatsen dere elever har lagt ned dette skoleåret. Imponert over måten dere har tilpasset dere alle endringene i skolehverdagen på, og hvordan dere har håndtert denne svært spesielle situasjonen. Dere har ofret mye, men klart å stå i det på en god måte. Ungdomsskolen er tilbake på gult nivå, og etter hvert håper vi at videregående skole følger etter. Våren ser lys ut. Enden av tunnelen kan skimtes der fremme. Vi har de beste elevene, og årets 17. mai-tale blir holdt av to solide representanter fra avgangskullet 2021, Herman og Brage. Kjære elever, lærere, foreldre og andre KG-venner, gratulerer med dagen! Dagen i dag har en tendens til å drukne i champagnefrokoster, hagefester, pølser, is og tog. Litt sånn som våre liv. Noen ganger drukner i OneNote-KG-elev-vurdering-vurderingsplan. Grunnloven har gitt oss frihet og demokrati. Verdier som får ufortjent lite oppmerksomhet i dag. Kanskje tar vi dem for gitt? Samfunnet stiller strengere krav til oss unge nå enn før, når det gjelder å reflektere og forstå hva vi møter i ulike situasjoner. Tenker du over at for hver video du ser på TikTok, så samler selskapet inn informasjon om deg som de er lovpålagt å utlevere den kinesiske staten? Tenker du over at nyhetene du leser også er skrevet av personer med egne meninger? Gjennom skolegangen har vi lært om kildekritikk og demokratiforståelse. Det var Henrik Wergeland som tok initiativ til det første barnetoget, ikke sant? Hvis vi går kildene etter i sømmene, var det ikke Henrik Wergeland, men Bjørnstjerne Bjørnson som initierte den første feiringen i Kristiania i 1870. I dag er det helt andre ting som utfordrer friheten og våre grunnleggende rettigheter. Vi bor i verdens fredeligste, mest likestilte og mest tolerante land. Ikke på grunn av oljeinntekter eller økonomi, som noen tror, men på grunn av våre verdier og vårt demokrati. Dette har gjort oss frie, men kanskje også bekymringsfrie? Stadig sterkere krefter utfordrer vår samfunnsorden. Land, mennesker og organisasjoner med andre verdier enn oss. Ytringsfriheten og friheten til å elske hvem man vil er under press, også i vårt europeiske nabolag. Og denne utviklingen må vi ikke være likegyldige til. De aller fleste av oss har det siste året kjent på hvordan det er å ikke ha frihet for første gang. Vi på KG fikk ikke dratt til Brussel med Bjørud og lært om internasjonal politikk. Vi har dog lært hva vaksinenasjonalisme er. Vi har også fått vekket nasjonalromantikerne i oss. Mange har besteget Prekestolen, Gallepiggen eller overnattet i Rorbu i Lofoten. Vi tok skjeen i egne hender da skoleturene ble avlyst, og lånte en bil og reiste nordover med øya Vega som mål. Det handler ikke om friheten til å kunne gjøre akkurat det vi vil, men frihet til folket gjennom en begrensning av styresmaktene. Frihet fra tyranni og likhet for loven. At alle mennesker er like mye verdt uansett kjønn, etnisitet eller legning. Det handler om rettferdighet og aktelse. Det var 112 menn som i 1814 la grunnlaget for at Norge er et fredelig, likestilt og tolerant samfunn. Men det er vår oppgave å bevare det. Vi må bruke friheten og vår rett til å medvirke, også når vi blir utfordret. Gratulerer med dagen. Gratulerer med friheten.